hjertelig velkommen skal du være til påske. Vi sier velsigner påskehøytid til deg i hytter og hus og campingbiler og campingvogner hvor du måtte være. Vi er her på Hallingskarvet, i studio Hallingskarvet, og feirer påske her. Og det er fullt hus og stormende jubel, eller er ikke det? Få høre. Ja. Her er vi i påskestemning. Jeg har vært ute på ski i dag. Kost oss i løypene, noen har gått tur, og andre har slappet av. Og vi har da også med oss da misjonsbefalingen med Jostein Kirkenes i spissen. Velkommen til dere. Amen. Da har vi forskjellige innslag her. Vær så god, Jostein. Ja, vi fryder oss her på Hallingskarvet, og vi har med oss da også da flyktninger her, pastor Viktor Petrenko og Tatjana og svigermor. Gi dem en herlig, herlig klapp her. Amen. Halleluja. Yes. Ja, så vi er so we are so happy to have you and Tatjana and your mother-in-law. Kom her, ja. Kom her. Ja, de har jo da flykta fra Kiev. De har jo vært i et bomberegn da i 30 dager, som vi ikke kan tenke oss. Hvor det bomba da. One day you was counting then 1000 bombs. Yeah. Yeah. It's right. It was a little bit scary. Ja, det var jo litt skremmende akkurat det. But men can you imagine how going to be you're going to be scared in hell if you're not in my Jesus Christ in hearts? Tenk hvor skremt du vil være i helvete hvis du ikke har invitert Jesus Kristus inn i ditt hjerte. Because we had only 30 days. For vi hadde 30 dager. Bombing and bombing day and night. Hvor det bomba dag og natt. Dag og natt. But it's going to be forever. Men helvete blir det for evig bomber. You must be saved right away. Men du må bli frelst med en gang. Run away from hell. Og bare flykte fra helvete og fortapelsen. We would like to say thank you very much. Ja, vi ønsker å si tusen, tusen takk. To Jesus Lord Christ. Til Herren Jesus Kristus. He kept our lives. Fordi han holdt oss da i livet. He was saving every second, every minute. Han våket over oss hvert sekund, hvert minutt. And God, by the grace of God. Med Guds godhet og nåde. And thank Jesus for my brother. Og takk Gud for min bror her. George. Og for menigheten. And every partners of this ministry. Og enhver partner i denne tjenesten. We are here. Så er vi her. Here is too quiet. Her er det jo veldig stille. Nice. Og det er skjønt og vakker. Med fjell. Everything's fine. Og alt er bra. And we are now waiting for more blessing from the Lord Jesus Christ. Og vi ser frem til mer velsignelse fra Herren. Because he is a very good God. Fordi han en veldig, veldig god Gud. Yeah, and because you had Jesus in your heart and the joy is your strength. You know, you come out, you look totally normal, but other people lost their mind and become totally crazy when they lost everything. I mean, når jeg ser på dere, så ser jeg at dere full av glede og fred. Og kom ut av dette og bare glad selv om dere har mistet alt dere eier og har. Huset deres ble til slutt bomba, og da andre folk da total det klikket for. Du kan tenke deg selv det, uten Jesus, og du opplever at huset ditt blir bomba sønder og sammen og alt det som elendig som skjer rundt. Yes. You must see those eyes. Du må se, hvis du så de øynene. Those eyes without Jesus. Ja, de øynene som var uten Jesus. It's more scary than bombs. Det var mer fryktsom for oss å se disse menneskene enn bombene. And we saw some people naked. Og vi så folk nakne. Distracted.
destroyed, lost. Ja, totalt ødelagte og totalt fortapte. For us, it's no problem to lose everything. For oss er det ikke noe problem å miste alt. Because we have great and big mansions in the heaven. Fordi at vi har en stor eiendom i himmelen. Halleluja. Takk og lov. For unsaved people. Men for ikke-kristne, ufrelste mennesker i Ukraina. It is end. That's it. Så er det enden. Det er sånn det er. They have no hope. Fordi at de har ikke noe håp. Because they collect money and build all their lives. Fordi de har samlet penger, spart, og så har de klart å få seg en leilighet og få seg et hjem. And lost in one moment. Og som da de har tapt i løpet av et øyeblikk, så er det alt borte. To be not scared while they bombing you. For å ikke være redd når de bomber deg. You as a Christian. Så er du som en kristen. Must be always happy and rejoice in the Lord. Så må du alltid være glad og glede og fryde deg i Herren. All bombs go around you. Så vil bombene gå rundt deg. Not in touch you. Og de vil ikke da berøre deg. Because your hope in Jesus Christ. Fordi du har ditt håp i Jesus Kristus. He will keep you everywhere in the world. Han vil beskytte deg over hele verden. Because beside you. For det ved siden av deg. Not just two angels. Så er det ikke bare to engler. Thousands of angels around you. Men det er tusener av engler rundt deg. They will keep you. Og de vil beskytte deg. Just rejoice in the Lord. Så bare fry deg i Herren. If you are not Christian. Hvis du ikke er kristen. In case you're not saved. Og i tilfelle du ikke er frelst. This is the life of destruction. Så er dette livet, det blir jo ødelagt. It's better to live with joy and hope in this life. Det er bedre å leve med glede og håp i dette liv. Because some days, for det en dag, every of us leave this earth. Så vil vi alle forlate denne verden. And then it's going to be a very big deal after that. Og så blir det dom etter det. Where are you going to be? In hell? Hvor skal du tilbringe evigheten? I helvete? All rejoicing over there in heaven. Eller skal du glede og fryde deg med alle som er da i himmelen? I recommend to start rejoicing now. Så jeg anbefaler at du begynner å glede og fryde deg nå i dette liv. Receive Jesus and be glad. Og ta imot Jesus og vær glad og lykkelig. Nothing will be touched. Så vil ingenting skade deg. Famine. Sult, epidemic, epidemier, war, krig, nothing. Ingenting. Church will be alive. Fordi at menigheten vil være levende. The sinner will be a little bit scared about this. Men syndere vil bli redd og være redd i denne situasjonen. Jesus calling you and he loves you. At Jesus har kalt deg og han elsker deg. Because he died for you. Fordi han døde for deg. Resurrect. Og han sto opp igjen. For your eternity. For din evighet. Go forever with Jesus. Gå og tjene Herren. So, even that you lost your church. Everything. And everything you had. Du mistet menigheten din. Alle folk er spredt for alle vinner. But at some of your people are evacuate other people from east, right? Yes. Say something about that. Noen av folka i menigheten til Victor, de holder på å evakuere folk fra Øst-Ukraina og kjører dem da til Polen. Sometimes they give a like green corridor for the people to escape from the town. Vet, noen ganger så lager de en grønn korridor for at folk kan flykte. Because no lights, no gas, no water. Fordi det er ikke noe gass, det er ikke noe strøm, det er ikke noe vann. We was preparing outside of house on the fire. Vi måtte lage maten og tenne bål ute i hagen og lage mat der. If they give you from 10 till 3.
Hvis det blir deg da grønt lys til å flykte fra ti til klokka tre. Time to run out. Til, så du kan flykte. Those who are there, who are late. De som er der og som blir forsinket. Blood all over. De blir bare skutt. Kids, og children. Barn og alt som er. Cars. Og biler og alt som er. This is the life. Dette er livet. And our brothers, men våre brødre, because men must not go out from the country. Fordi at menn får jo ikke lov til å reise ut av Ukraina. Or only mom with kids can go bare, out of the country. Bare mødre med barn og kvinner som kan forlate landet. And our brothers get from our church like permission to not serve in the army but drive. Help, kitchen. Ja, så våre brødre har fått da tillatelse til å ikke gå i hæren, men være med og hjelpe til med mat og frakt og sånn. And they, while they driving out in this green corridor people. Og når de kjører ut på disse grønne korridorene. There's buses run out. Så kjører jo disse bussene i stykker. Some from the bullets, some from the holes in the road because no roads. Ja, og de kjører da også, det er jo ikke noen veier lenger, det er jo høl i veiene og sånn. And we believe that God is going to provide everything for his people. Ja, og vi tror at Gud vil sørge for sine barn. Because it's nothing lost in this world, nothing lost. Nei, for det er ingenting som ikke er tapt i denne krigen. In God's eyes and plan to get more blessing from that. Ja. Og gjennom det så tar vi imot mer velsignelser fra Herren. They take people from the bombing. De tar folk fra øst hvor det har blitt bomba. And they take some humanitarian from. Og så tar de da humanitær hjelp fra vest og så til øst. Så mange barn uten foreldre. And just rejoice. Så bare fryd og glede, uansett. Amen, så vi kan gjøre det lille. In case you would like to bless this ministry, I rather to in West, in good, very good ground. Så hvis du vil investere i denne tjenesten, så investerer du i god jord. Your reward's waiting for you. Ja, så din reward, altså lønn, venter på deg. Så det som er situasjonen, det er jo det at disse minibussene, de er jo da ødelagte, fordi de har kjørt i stykker. Så vi står i tro for å kjøpe tre nye busser, og vi får den billige Polen til 5,000 euro, 5,000 euro per stykke. Amen. Så hvis du har tro for det, og være med og gi til det, så kan du gjøre det. Amen. Thank you so much, Victor. Halleluja. Så, amen. Så vi har, amen. Så vi har hentet to nye flyktninger også, som kommer fra menigheten til Victor, som landet på Torp nå klokka to, faktisk. Også hun en dame i menigheten hans som kom til kirka der, fattig, og hadde ingenting. Og hun kom i menigheten der og ble da salig velsignet. Halleluja. Og så ble jeg involvert da i fabrikk som produserer jodis. Og så er jo alle fabrikker, vet du, de er jo bomba sønder og sammen der nede. Så da, fra å ha noe business, ikke sant, så plutselig så står de der uten fabrikk. Så vi tenker at ok, nå starter vi fabrikk her i Norge, jodis fabrikk her i Norge. Halleluja. Så vi hjelper på alle mulige måter. Amen. Så du tenker kanskje han er sprø som står her og snakker om gleden i Herren og så videre. Men jeg kjenner jo disse folka.
Og som jeg sier, nå har jeg jobbet 45 år i Østeuropa og preket i hundrevis forskjellige menigheter. Men ingen har tatt opp noe offer til meg, for selvfølgelig jeg forventer ikke det. Men når jeg kommer inn i menigheten til Viktor, så tar han opp et offer til meg. Og så sier jeg, nei, jeg skal ikke ha noe offer, sier jeg. Og da sier han, skal du stjæle velsignelsen fra meg? Så i Ukraina samler de inn offre da i svære, poser, vet du, som du har kjøpt mat i, som de sender rundt. Så da kunne ikke jeg noe annet enn å ta imot da offer der, og så ga jeg det videre da til søndagsskolearbeid i en annen menighet da. Så, og det var ikke bare ett offer han tok opp, det var hver gang jeg prekte, tre ganger på en helg, ikke sant? Så det forteller liksom at han er frelst, halleluja, og setter sin lit til Herren, amen, og er en giver. Og det er vanskelig for deg å forstå, vet du, som ikke er frelst, liksom at hvordan kan du bevare gleden og si ha-ha, he-he, når liksom huset ditt er bomba, du mister alt det du eier. Ikke sant? Og du må, og da er der i bomberegn i 30 dager, før da Herren taler til Viktor og sier at nå må du reise, for nå kommer de til å begynne å bombe med kjemiske våpen. Så skal du redde livet, så må du da stikke. Og da sammen med 9 andre, en liten personbil, er de i stand da til å flykte. Ikke sant? Sammen med da svigermoren, som da er, hun er jo senil, ikke sant? Så hun vet ikke hvor hun er, at hun er i Norge og så videre, men de må jo da passe også på henne. Så dette er jo, det er jo forferdelig, egentlig det som foregår, men det er godt at Jesus er svaret. Amen, og vi kjørte inn nå i uka som var, kjørte vi en svær trailer inn, som vi kjørte til Odessa med 20 tonn med hjelpesetter inn der, som vi sendte da fra Schweiz og inn. Så våre folk da jobber hele tiden også inn i Ukraina, utifra Moldova. For vi har også en pastor der fra Odessa-området, som da kan kjøre inn og ut med nødhjelp. Men vi er så takknemlige til all den frivilligheten som er i Norge, altså. Ja, men takk Gud for alle nordmenn som engasjerer seg, altså. Jeg mener, dere har et så stort hjerte, altså. Amen, som bare åpner hjem og står på og frakter flyktninger nedenfra og så videre. Så tusen takk, sier jeg, på vegne av det ukrainske folk og alle de som er da involvert i dette her. Amen. Så kan vi ikke bare be nå, bare be for Ukraina. Og det er klart vi ber om at denne krigen skal bare ta slutt i Jesu Kristi navn. Himmelske Far, denne påsken, så takker vi deg, Herre, for det at du døde for alle. Og så alle ukrainere døde du for. Alle russere døde du for. Å, Jesus, vi bare ber om at denne meningsløse krigen må bare ta slutt, Herre. Herre, du ser all den lidelsen, all dette djevelskapet, all denne ondskapen som utspenner seg, Herre. Men vi bare ber om din nåde, Herre. Og vi bare ber for de folka som står på og jobber i Ukraina, Herre. Far i himmelen, takk, Herre, for det at du er mektig til å beskytte med din godhet og nåde. I Jesu Kristi navn. Amen. Yes. Ja, Annelise Thomsen, vi har... dette er jo et hotell, men vi priser Herren og la folk møte Jesus her. Så vi har bønnemøte her 8 om morgenen, som Annelise Thomsen da leder. Hun er jo fra Danmark og er en av våre forbedere. Takk og lov. Halleluja. Så her får du både god mat, og så får du god åndelig også føde. Og så forbønn. Ja, men det er jo sterkt, Annelise. Ja, det er det. Det var fantastisk i morges. Det var at Guds ånd var så mektig. Og så Viktor, han var der også. Han har sånn glede i Herren.
Mitt i situasjoner, når alt ser håpløst ut, så er Gud trofast. Så mens vi ba i morges, hele salen var full. Det var sånn som en bønnesus iblant oss. Og vi opplevde at Gud var så nær, og han vil svare. I dag vil Herren at vi skal vende oss om og gi Jesus ikke halve hjertet, men hele hjertet. Og det fellesskapet jeg har med Inger og Jan, og så med mange andre bønnevenner, nå ser jeg også Hege har kommet, det er så fantastisk. For når vi begynner å prise Herren og påkalle Jesu navn, så kommer Guds kraft. Og akkurat Guds kraft, den gikk ut mens vi begynte å lovsynge. Så jeg tror her skal det bli en ny vekkelsesånd. Så at Herren går gjennom både dører og vegger, for han vil gjøre store ting. Og dette Halleluja. Er en lydighetspakt som Jan og Inger har startet. Så jeg tror nå kommer lønnen, at det er Herrens ånd som går nå gjennom og vender det som ser håpløst ut. Og det at vi stoler på ordet. Victor og hans kone er en realitet å oppleve gleden i Herren. For vi vet ikke hvordan vi ville, men han har tatt en beslutning. Jeg vil stole på Herren. Jeg vil glede meg i Herren. Om han har mistet alt, så reiser Herren opp, og så baner han en vei. Og sånn som han gjorde i Røde Havet, når alt så håpløst ut, så er det Herren som gjør det. Dette er en ny tid. Amen. Og Guds ord står evig fast. Ja. For den som vil stole på Herren, kommer aldri på skamme. Men det er ordet, det er kraften, det er håp Halleluja. For alle mennesker. Det er ingen håpløse ting for noen mennesker. Herren gir håp. Og jeg tenker, når Guds ånd kommer, innen møte, så hadde vi bønn også. Og da kom Guds ånd og rørte ved oss. Akkurat vi ble løftet opp, ha en forventning at Herren vil gjøre noe. Mm. Og så kom Guds ånd. Akkurat den bleste inni oss. Og da blir det ikke halvhjertet. Da blir det bønn efter Guds hjerte. Og så løser han ut fra bekymringene. Men han vil ha hele ditt hjerte. Halleluja. Og vi har mange dager igjen. Vil vi stå i sammen? Og så drar vi Guds kraft ned. For Herren har gitt oss det. Og det er som en underfull nåde og godhet. Halleluja. Amen. Amen. Får jeg lov å be en kort bønn? Ja. Mm. Ja. Jesus, jeg priser og lover deg. Takk at du har sagt i ditt ord, Jesus. Når to eller tre har samlet om ditt navn, der er du midt iblant oss, Jesus. Og jeg takker deg, Herre, at du ser og du kjenner hver eneste ting. Det er kun deg som kan gjennomskue. Det er du som gjør håp. Det er du som gir liv. Takk at denne påske skal bli en forvandling for tusener og attertusener av mennesker. For en sjel er verdt enn hele verden, sier du, i ditt Amen. Ord. Og vi forventer, Jesus, at du har sagt den som ber, han får. Og jeg takker deg, Herre, at du vil gjøre store ting iblant oss i Jesu navn. Amen. Amen. Takk skal du ha, Annelise. Da har vi også med oss da Sissi Kringlebotten her. Amen. Vær så god, Sissi. Befalingen så langt. Ja, vi er så takknemlige fordi at Gud sender da også misjonærer til Norge. Og med oss her i kveld som skal preke, så har vi da misjonær, da Matt King. Helt fra Australia, som kommer hit til Hallingskarl. Gi han en herlig klapp. Welcome, brother. Halleluja.
Tusen takk, Jan. Ja. Du snakker jo ikke norsk, så jeg må jo oversette for deg. Jeg lærer norsk. Du lærer norsk. You will interpret, you will translate tonight. Yeah. Wonderful. Sure. Wow, I get the best. Yeah. Amen. They sent me the best. Yeah, de sendte meg det beste. God påske, alle sammen. Good Easter, everybody. Very good, very good. Skal jeg snakke norsk I dag? Yeah. Yeah. Shall I speak Norwegian tonight? Jeg lærer norsk, min kone fra Norge. Oh, yeah, my wife is from Norway. Her name is Elizabeth. Hennes navn Elisabeth. So I'm a husband of 8.5 years. Og jeg har vært hennes ektemann da I 8.5 år. We have 2 beautiful children, twins. Vi har 2 vidunderlige barn, tvillinger. And we are very, very, very blessed to live in Oslo. Og vi velsignet ved at vi bor I Oslo. We believe that this is a special time for Europe. Vi tror at dette en spesiell tid for Europa. I think that I come from the most beautiful country in the world. Jeg tror at jeg kommer fra det vakreste landet I verden. I know that's dangerous to say that in Norway. Jeg tror det farlig å si I Norge. I'm here to speak the truth. Men jeg for å tale, si sannheten. But I've left my beautiful country because I believe God is doing something very special in Norway and Europe right yeah, now. Fordi jeg forlatt Australia, fordi jeg tror at Gud gjør noe fantastisk I Norge og Europa. And so I am expecting the Holy Spirit to move all across this continent in the next season. Så jeg tror at den Hellige Ånd skal bare bevege seg over dette kontinentet nå. I actually want to give a quick testimony of what I just saw happen in the Netherlands on the weekend. Ja, jeg vil bare gi et kort vitnesbyrd hva jeg så skjedde I Nederland. We were doing some meetings of training in evangelism. Vi holdt på å trene og disippelgjøre I evangelisering. And I was speaking about how everywhere Jesus went, he was healing the sick. Og det var jo sånn at hvor som helst Jesus gikk, så helbredet han syke. And if we look back to the beginning of scripture, we see God declared his nature is to heal. Ja, og vi så at Gud åpenbart sin natur når det gjaldt da, og dette med å helbrede. I had been preaching for maybe 7 or 8 minutes. Jeg hadde prekt da 7 eller 8 minutter. We'd read just a few verses in the Bible. Vi bare leste noen få vers I Bibelen. I had not prayed for anyone. Jeg hadde ikke bedt for noen. My team had not prayed for anyone. Og teamet vårt hadde ikke bedt for noen. I hadn't even shared a testimony of Jesus healing someone. Og vi hadde ikke engang delt vitnesbyrdet om at Jesus hadde helbredet noen. And all of a sudden, a lady sitting towards the back, she starts weeping in her chair. Ja. Og så var det en kvinne som satt bak I salen, hun begynte da å gråte. And she starts crying loudly. Og hun begynte å gråte høyt. And I saw some of the people just kind of come to her and just talk to her and comfort her. Og jeg så at folk samlet seg rundt henne for å trøste henne. And I just kind of kept on preaching. Og jeg bare fortsatte å preke. And then in the middle of my preaching, this other lady comes up in the middle of the message. Og så kom en annen kvinne opp der når jeg holdt på å preke. She comes up here and says, you need to know what just happened. Og hun sa til meg, du trenger å vite hva som skjedde akkurat. The lady sitting back there has, den kvinnen som sitter bak der, she has a condition in her back called arthrosis. Og hun har gikta I ryggen. She's had severe pain for 8 years. Og hun har hatt sterke smerter nå I 8 år. She sometimes spends hours a day in bed. Og hun bruker mange timer I senga hver dag. Because her pain level is so bad. Fordi at smerteterskelen hennes så høy. And she was sitting in the chair there. Og hun sitter da I stolen. And suddenly she felt God touch her body. Men så føler hun det plutselig at Gud berører hennes rygg. Her back is full of heat. Og hennes rygg fullt av varme. And she's back there crying, saying, Jesus is healing me. Og hun sitter bak der og sier,
Jesus helbreder meg. And all the pain has left her back. Og all smerte har gått fra meg. We had her come up to the front and share on the microphone what God had done. Og vi hadde henne til å komme fram og dele mikrofonen hva Gud hadde gjort. And on the microphone she was bending down, not just touching her toes. Og hun bøyde seg ned og ikke bare berørte tærne sine. She was touching the carpet. Men hun berørte da et teppe. Gulvteppe. I don't know about you, Jan, but I struggle to do that. Jeg vet ikke hvordan det er med deg, Jan, men jeg har problemer med å gjøre det. Jesus. Yeah, very good. Very good. Yeah. Outstanding. This is what Jesus does. Det er hva Jesus gjør. Jesus, as the brother, our precious brother from Ukraine said, God is good. Akkurat som vår bror fra Ukraina sa, Gud er god. He's good and he's our healer. Og han er god, han er vår helbreder. He's doing wonderful things in Europe at this time. Og han gjør fantastiske ting i Europa nå. A pandemic can't stop it. Denne korona kan ikke stoppe han. A war cannot stop it. Krig kan ikke stoppe Herren. These things cannot stop what God has declared will take place in this continent. Fordi at ingen kan stoppe det som Gud har bestemt skal skje på dette kontinentet. We are going to see an outpouring of the Holy Spirit. Fordi vi skal se en åndsutgytelse av den hellige ånd. In Norway, in Scandinavia, and in Europe. I Norge, Skandinavia og Europa. Amen. Amen. Everyone at home, I think you said amen. Amen. Du som sitter og ser på oss og sa amen. If you have a Bible, would you turn to the book of Ezra? Hvis du har Bibelen foran deg, så åpne opp i Ezras bok. Just before Nehemiah. Akkurat før Nehemias. I want to talk to you just for 20 minutes or so on this subject. Jeg vil preke til deg om dette temaet. Courage for the new season. Det betyr oppmuntring for den nye tiden. It's time for us to have courage for this new season. Det er vi trenger å være oppmuntret og styrket til den nye tiden. I believe that we as the church in Norway and Europe, we have entered into a new season. For det jeg tror at menigheten i Norge og Europa, vi har kommet inn i en ny tid. Let's we're going to in a moment read in from verse 4. Chapter 4 verse 4. Vi skal dele da fra kapittel 4 og vers da 4. But let me just give you some background first. Men la meg gi deg bakgrunn for denne teksten først. Through the decree of King Cyrus of Persia. Det var jo en deklarasjon av kong Kyros av Persia. Israel is returning from captivity in Babylon. Hvor de da skal vende hjem fra da utlendinghet i Babylon. And Cyrus has said, you will return to the land and you will rebuild the temple. Og kong Kyros sa at dere skal vende hjem igjen og dere skal gjenoppbygge tempelet i Jerusalem. Israel is leaving behind a season of captivity and trouble. Og de forlater da en tid med vanskeligheter og fangenskap i Babylon. And now they're returning to their land. Og så vender de hjem da til sitt land. A wonderful time. En vidunderlig tid. A wonderful moment for them. Og det var jo en fantastisk tid for dem. A time of joy. En tid av glede. And you would think that they would recognize the priority for rebuilding the temple. Og du vil tenke som så at, nå vil de konsentrere seg og prioritere gjenoppbyggingen av tempelet. And they'd be ready to move and to work and rebuild. Og at nå går de til verket til å gjenoppbygge og bygge. But we're about to see that it doesn't go so easy. Men når vi leser skriften her, så ser vi at det går ikke så lett. And so let's read på norsk verses 4 and 5. Og da leser vi 4 og 5. Men de andre folkene som bodde der i landet, gjorde Judas folk motløse og skremte dem fra bygget. De leide rådgivere for å motarbeide dem, og slik fikk de hindret dem.
deres tiltak så lenge perserkongen Kyros levde, og siden helt til perserkongen Darius tiltrådte regjeringen. And then come down to verse 24. Og så gå ned til vers da 24. Da stanset arbeidet på Guds hus i Jerusalem. Det ble ikke gjort noe med det før i det andre året av perserkongen Darius' regjering. In my translation it says, the work on the temple came to a halt. Ja, i den engelske oversettelsen så står det at byggingen av tempelet holdt opp. Scholars will tell us that the work stopped for about 20 years. Og forskere vil si at dette arbeidet holdt opp da i 20 år. Not 2 or 3 years, 20 years. Ikke 2 eller 3 år, men 20 år. They were discouraged in this new season. Og de ble da mismodige i den nye tiden. And the opposition started to overwhelm them. Og den opposisjonen de møtte, den tok over. And we know from scripture that God actually had to raise up prophets like Haggai to speak to them and get them moving. Og vi vet at Gud oppreiste da profeter som Haggai, som da fikk dem til å gå videre. The people were experiencing fear and they were discouraged. Ja, de opplevde folket var full av frykt og de var mismodige. Their courage was not automatic. De gikk ikke til verket automatisk. They needed courage to move forward and build what God had told them to build. De trang å bli inspirert og oppglødet til å bygge videre. God had said, rebuild the temple. For Gud hadde sagt, gjenoppbygg tempelet. Cyrus had said, rebuild the temple. Og kong Kyros hadde sagt, bygg opp igjen tempelet. But in their discouragement, they were not building. Men i deres mismod, så stoppet de å bygge. They were not moving forward. Og de bevegde seg ikke framover. I wonder if many Christians find themselves in a position like that right now. Jeg tror at kanskje mange kristne er i en sånn posisjon akkurat nå. You know, I do talk to many Christians, and it's been a very, very challenging time. Jeg snakker med mange kristne, og det har vært en veldig utfordrende tid. It's been a very, very heavy, and a heavy time and a time of trouble. Det har vært en tid av trøbbel og en tøff tid. And I've spoken to many believers around Europe, and they're struggling to move forward in this new season. Ja, og jeg har snakket med mange troende rundt om i Europa, og de har da vanskeligheter med å bevege seg framover. And there is a temptation just to drift right now, I believe. Og det er en fristelse å bare la seg drive med av tiden. I believe that the enemy would be pleased for us just to drift right now. For det, og fienden, han vil være tilfreds med at vi bare slapper av og lar oss drive. That would bring the enemy great pleasure. Det vil gi fienden stor glede. If we stall in this moment. At vi står liksom der i denne situasjonen. Friends, we cannot stall in this moment. Vi kan ikke bare bli værende i denne situasjonen. I want to say to my Norwegian brothers and sisters. Jeg vil si til mine brødre, norske brødre og søstre. We cannot afford to stall in this moment. Vi kan ikke stå stille i denne tiden. Across Europe, in the European church, we cannot afford to stall in this moment. Nei, og i den europeiske menighet rundt om, vi kan ikke bare være stille. This is a new season. Dette er en ny tid. This is an hour of opportunity. Dette er en tid av muligheter. I have friends, they are seeing thousands come to Christ around Ukraine. Ja, jeg har venner som ser at tusener kommer til tro i Ukraina. The openness to the gospel on the streets is high, high, high. Og åpenheten til evangeliet på gatene, den er stor. If you share the gospel with people in the streets, the openness is high right now. Og når du deler evangeliet med folket på gatene,
så det en stor åpenhet. But we need courage to move forward. Men vi trenger styrke og oppmuntring til å gå videre. We need the courage of the Lord to build what we're supposed to be building. Og vi trenger oppmuntring og styrke til å bygge det som Gud vil at vi skal bygge. We have something to build. Vi har noe å bygge. Every one of us. Enhver enkelt en av oss. There is something the Lord has set in front of us right now. Det er noe som Gud har satt foran oss akkurat nå. There is something for you and I to build. Det er noe for deg og meg som vi skal bygge. Not all of us are supposed to be building churches. Ikke alle av oss skal bygge kirker. But we all have something in Jesus that we're to be building right now. Men vi har noe I Jesus som vi trenger å aktivisere og gjøre nå. And friends, we must be building. Og venner, vi må bygge. We must move forward. Vi må bevege oss framover. We cannot afford to let the discouragement defeat us right now. Så vi kan ikke la mismod da styre våre liv nå. And I want to say to you absolutely with all my heart something true right now. Og jeg vil si av hele mitt hjerte noe som sannhet akkurat nå. God is releasing courage to the body of Christ right now. At Gud han bare forløser oppmuntring og styrke til sin menighet nå. God is giving us supernatural courage. Gud han gir oss overnaturlig da inspirasjon. This is not the courage that I have to work up when I go downhill skiing. Nei, dette jo ikke en styrke som jeg trenger når jeg kjører nedover bakken på ski. I'm an Australian and downhill skiing scares me. Ja, og jeg jo fra Australia, så slalom det skremmer meg. And so when the time comes, I have to work up a lot of courage to do that. Ja, og for at jeg skulle stå på ski, så må jeg liksom stramme meg veldig opp for å kunne gjøre det. I am not saying that we are to work up our courage. Men jeg sier ikke at vi skal arbeide opp en styrke og mot. I am saying we need to be like a child. Men vi trenger å være som et barn. And receive supernatural courage from our Father. Og men vi trenger å ta imot overnaturlig inspirasjon og styrke fra vår pappa. His courage takes an uneducated fisherman. His courage takes an uneducated fisherman. Ja, hans styrke og kraft tar en utrenet fisker. And turns them into a leader, an apostle, such as Peter. Og forvandler han da til en apostel og leder som His Peter. His supernatural courage can do great things. Det hva hans overnaturlige inspirasjon gjør. We can rest assured that we can be confident in Jesus. Vi kan slappe av eller hvile I at Herren gir oss komfort. Jesus is who he says he is. Jesus den han sier han. And he does what he says he does. Og han gjør det han sier han skal gjøre. I say it again. Jesus is who he says he is. Jesus den han sier seg være. And he does what he says he does. Og han gjør det han sier han skal gjøre. And so my confidence is in my God. Så min tillit I Gud. And so I move forward confident in who he is. Så jeg beveger meg framover I tilliten til hvem han I am not that confident in who I am. Jeg har ingen tillit til hvem jeg That doesn't give me a whole lot of confidence. Men det gir ikke meg en veldig tillit. But I'm confident in who he is. Men jeg har tillit til hvem han And he does what he says he does. Og han gjør det han sier han skal gjøre. He saves, he heals. Han helbreder, han frelser. He delivers, he gives. Han utfrir og han gir. He gives abundant financial provision when it's needed. Han gir overflod av penger når det når man trenger det. He gives the resources needed to build what we're supposed to build. Han gir oss ressurser nok til å bygge det vi skal bygge. And nothing is impossible with him. Og ingenting umulig med ham. Amen. I remember I was many years ago I was in Bible school. For mange år siden så var jeg på bibelskolen. And I went to California for Bible school. Så dro jeg til California på bibelskolen der. You can see that I am used to warm climate and sunshine. Du ser at jeg vant med solskinn og et varmt klima. So I'm having a great time at Bible school
in California. Så jag hade en flott tid I på bibelskolan I California. And at the very end of the year, I'm praying. Och på slutet av året så bad jag till Gud. And I felt like the Holy Spirit spoke to me and said, "I want you to go back here for another year." Och så sa Herren till mig att jag vill att du ska resa tillbaka här och vara här ända ett år. And I said, "God, I have $0, zero krona." Ja, men och då sa jag till Herren, jag har ingen dollar, jag har inte någon pengar. Not only am I at zero, I actually owe my parents a little bit of money. Ikke bare at jeg blakk, men jeg skylder også foreldrene mine penger. And it's funny how that didn't change God's mind. Og det forunderlig hvordan at det ikke forandret Guds sinn. Is anyone surprised by that? Noen overrasket over det. He didn't really listen to me in that moment. Han hørte ikke på meg akkurat I det øyeblikket. But I said, "God, if this is what you want, I really want you to confirm it to me." Men jeg sa, Herre, hvis det virkelig dette du vil, så gi meg et tilsvar på det. And so I said, "God, in the next 48 hours, would you confirm for me that I'm supposed to come back for another year?" Kan du I løpet av 48 timer stadfeste at det din vilje at jeg skal tilbake her? Confirm for me that you will provide the large amount of money that I need to come back. Kan du stadfeste at du bringer inn den store summen av penger jeg trenger for det? That was on a Thursday morning. Det var en tirsdag morgen. On Friday night, I go to church. Og på fredagskvelden så gikk jeg til menigheten. I'm sitting down on the front row. Jeg sitter der på første benk. Next to a pastor in the church. Ved siden av en pastor der på, and I menigheten. In the middle of the meeting, he hands me some bills of money. Og I midten av møtet så gir han meg en konvolutt med en masse penger. And he said, "Matt, I just felt to tell you something from the Lord." Matt, jeg vil fortelle deg noe fra Herren. I felt like he said, "I've got this." At han sa, jeg har fått det. And I was very moved in that moment. Og jeg ble veldig beveget I det øyeblikket. That was inside 48 hours. Og det var innen 48 timer. And he said he felt that God said to say, "I've got this." Og han følte at han skulle si, jeg har fått det. Anyway, my friend, he actually drove me home that night. Og min venn, han kjørte meg hjem den kvelden. And I said to him, "You know, this is very interesting that you gave me that money tonight." Og det var veldig interessant at du ga meg de pengene I kveld. Because I was praying about whether to come back for another year of school in California. Ja, fordi jeg ba nettopp om det var din vilje at jeg skulle ta et år til her. And I asked God to confirm that was right in 48 hours. Og jeg ba han å stadfeste det innen 48 timer. And he said, "Matt, I think I just gave you $48. Ja. Matt, jeg tror jeg ga deg $48. If you count the money, I think I just gave you exactly $48. Ja, hvis du teller penger, så tror jeg jeg ga deg $48. He had just emptied what was in his wallet and gave it to me. Han hadde bare tømt det som var I lommeboka si, og så ga det til meg. It was exactly $48. Og det var $48. And I knew in that moment that God was going to be faithful to what he said. Og jeg visste da I det øyeblikket at Gud ville være trofast I det han sa. And so I returned home for the summer to Australia. Så jeg dro hjem til Australia for sommeren. And I had a short amount of time to see this money come in. Og jeg hadde en liten tid for å se at disse pengene kom inn. And to be honest, I had some days of sweating and even some days of tears. Og jeg hadde noen dager hvor jeg svettet, og også noen dager med gråt. Where are you, God? Hvor du, Gud? I don't have a job. Gud, jeg har ikke noe jobb. I need your provision. Jeg trenger din forsørgelse. Hvor du hen? Over the course of 3 months, God found unusual ways to provide me this money. Og I løpet av 3 måneder som jeg var hjemme, så sørget Gud for at jeg fikk de pengene. He gave me a 10-week job that paid more money than I had ever received in my life. Og han ga meg en 10 ukers arbeid, hvor jeg tjente mer enn jeg noensinne hadde gjort. The Australian Tax Office discovered that they owed me a lot of money.
Og skattemyndighetene i Australia fant ut at de skyldte meg masse penger. That was their decision. Yeah. Det var deres da beslutning. That was their revelation. Det var deres åpenbaring. But the point is that God gave me, he blessed me over Men, those months. Gud han ga meg det. And I was able to return to California Bible school. Og så var jeg stand til å dra tilbake til California og Bibelskolen der. And I had a very important stop along the way. Og så hadde jeg en viktig stopp da på veien. And that was to visit my future wife in Haugesund, Norway. Og det var å besøke min fremtidige kone i Haugesund, Norge. My first time ever to Norway. Det var min første gang and til Norge. And God provided for that. Og Gud han sørget også for det. We can have courage going into this new season. Vi kan være oppmuntret og styrket inn i denne nye tiden. God will give us what we need. For da Gud vil gi oss hva vi trenger. God will bring the people to us that we need. Og Gud vil bringe de folket til oss som vi trenger. God will bring the resources to us that we need. Og Gud vil bringe alle ressurser som vi trenger til oss. We just need to be strong and courageous. Vi bare trenger å være sterk og oppmuntret. And we need to build what we're supposed to be building. Og vi må bygge det vi skal bygge. God will not build it in our disobedience. Gud vil ikke bygge noe i ulydighet. God says, "Do obey me." Gud sier, adlyd meg. I love you. Jeg elsker deg. Obey my commands. Hold mine bud. And watch what I do with your life. Og se hva jeg gjør i ditt liv. And watch what I build through you in this next season. Og se hva jeg bygger gjennom deg i den kommende tiden. Like Jesus said, you will see greater things than these. Og Jesus sier, dere skal se større ting enn dette. Let's have courage to build what we're supposed to be building. La oss være oppmuntret til å bygge det vi skal bygge. Let's be strong and courageous as we go into this new season. Ja, la oss være sterke og oppmuntret og begeistret i den nye tiden vi går inn i. God is with us. For det Gud er med oss. Let's pray. La oss be. God, I thank you that this is a time of outpouring in this continent. Herre, dette er en tid for utgydelse av din ånd på dette kontinent. This is a time where you will pour out your Holy Spirit in this continent. Takk, Herre, for det at dette er tiden da du skal bare utøse din hellige ånd på dette kontinentet. This is a time where you are coming upon men and women everywhere. Dette er en tid da du utøser din ånd over alt kjød, over kvinner og menn. Father, I pray, I declare that we will have courage in this season. Far, jeg bare ber om at vi skal være oppmuntret og styrket i denne tiden. For everyone listening and watching tonight. For enhver som hører og ser på i kveld. I declare a release of God's supernatural courage to you now. Jeg bare forløser Guds overnaturlig oppmuntring til deg her i kveld. Supernatural courage to you now. Overnaturlig styrke oppmuntring til deg nå. Be strong and courageous. Vær sterk og frimodig. Move forward. Og gå fremover. It's a new season. Det er en ny sesong nå. It's a new day. Det er en ny dag. The opportunities for the gospel are enormous. Og mulighetene for evangeliet er enorme. We declare revival in Norway. Vi bare proklamerer vekkelse over Norge. Revival in Europe. Vekkelse over Europa. God, we declare millions coming into the kingdom of God now in Jesus' name. Vi bare proklamerer at millioner kommer inn i ditt kongerike nå. Millions saved and discipled now in Jesus' name. Millioner som skal bare omvende seg og bli disippelgjort nå. We receive it like a child. Vi tar imot det som et barn. We thank you, God. Vi takker deg, Gud. Help us to have our eyes lifted towards you. Vi bare har våre øyne løftet mot deg, Jesus. God, you are our hope. Gud, du er vårt håp. In Jesus' name. I Jesu navn. I'm about to be finished. Jeg er nå klar til å avslutte. But I am believing for 100 million souls in Europe in this next season. Amen. Men jeg tror for 100 millioner sjeler
I denne tiden vi går inn I nå. Not 1 million souls saved. Ikke 1 million mennesker frelst. Friends of mine and I, we are believing for 100 million souls saved. Jeg og mine venner, vi tror for 100 millioner sjeler. In this next season. I den tiden som kommer nå. And I think God likes the vision. Og Gud liker den visjonen. Bless you. Thank you so much. Velsigne deg. Shall you pray for people? Yes, sick. Just, I would love to do that. Amen. Skal du be for syke her nå? Let's Amen. Pray for everyone that's sick, either here or watching right now. Ja, la oss be for dem som syk her, eller som ser på nå. Jesus is a healer. At Jesus helbreder. He doesn't just do it on Thursdays and Sundays. Han gjør ikke bare om torsdager eller søndager. He doesn't just do it twice a year. Han gjør ikke bare to ganger I året. Healing is who he is. Helbredelse hvem han It's han what helbrederen. He does. Han arbeider I he oss said, og gjennom oss. I am the Lord God who heals you. Jeg Herren, din Gud, som helbreder deg. That's Exodus 15. Det annen Mosebok 26. Amen. Let's pray right now. La oss be akkurat nå. If you are sick here tonight, sick her I kveld, or you're watching in your home or in your office and you are sick, eller du ser på I ditt hjem og syk, I want you just to lift your hands to heaven right so now. Så bare løft dine hender til himmelen. If you have pain in your body, lift your Hvis hands to heaven. Hvis du har smerter I kroppen. Now, I don't want you to pray in tongues. Jeg vil ikke at du skal be I tunge. I don't even want you to pray loudly. Du behøver ikke å be ut høyt. Because Jesus said that healing is the children's bread. Fordi Jesus sier at helbredelse barnas brød. And so I want you to imagine you're receiving a gift from your father who loves you. Se at du tar imot en gave fra faren din Jesus already som paid, elsker deg. Jesus already paid for the gift on the for cross. Fordi at Gud Jesus allerede betalt for and, den prisen. And now your father's giving it to you because he loves you. Og nå vil din far I himmelen gi so, det til deg. As I pray, just receive like a child. Og mens jeg ber, så ta imot det som et barn. Jesus, I declare your healing over every man, woman, and child that needs Jeg bare proklamerer din helbredelse over hver mann, kvinne og barn. I declare healing to every person that needs it in Jesus' name. Og jeg bare proklamerer helbredelse til enhver person som trenger det. Every person with pain. Amen. Every person with pain. Enhver person som har smerte. Every person with sickness. Enhver person som har sykdom. I declare healing to you right now in Jesus' name. Jeg proklamerer helbredelse til deg akkurat nå. Every disease leaves now in Jesus' name. Enhver sykdom går nå I denne stund. I declare the power of the Holy Spirit in your body right now. Jeg bare proklamerer at smerte I kroppen din den går nå. Be raised, revived and healed. Bare Reis deg opp og vær helbredet og forløst. Jesus heals you now. Fordi Jesus helbreder deg nå. I think there's even people that you need to be ready to get out of your wheelchair. Ja, jeg tror at det folk her som også sitter I rullestol som trenger å komme bare ut av rullestolen. I just feel like the Lord's showing me that there are even people and you're about to get out of your wheelchair. Ja, jeg ser det bare foran meg at det Folk som sitter I rullestolen, og du trenger å komme ut av rullestolen. If you have faith for it, I'd encourage you, even try, just yeah. stepping out of the wheelchair. Amen. Now. Hvis du har tro for det, så prøv å komme deg ut av rullestolen. And Jesus is healing diseases, I believe. For det at Jesus helbreder sykdommer. Thank you for your healing power, Lord Jesus. Takk, Jesus, for din helbredende kraft. Thank you for a new life. Takk for et nytt liv. A new future. En ny fremtid. And a healthy future. Og en sunn fremtid. We receive it now in Jesus' name. Vi tar imot det nå. And we give you praise and honor, Jesus. Og vi give you ære og pris nå. Can we praise Jesus because he does it? Let's praise Jesus right ja, now. Ja, la oss prise Herren nå. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Takk, Jesus. Thank you, Jesus. Takk. You're the healer. Takk, Jesus, at du helbrederen. Takk, Jesus. Lembroshikiti. Amen. Yeah. Amen. Amen. Thank Amen. You, Jan. Thank you, friends. Amen. Takk for det. Ok, hvis du sitter og ser på nå, det skjærtorsdag. Det evangeliet det dreier seg om. Det dreier seg om påskekrim. Det største drama skjedde på Golgata kors.
Amen. Så ta imot Jesus nå, der du sitter i hytta di, eller hvor som er. Jeg mener, han har gjort det enkelt å bli frelst. Så hvis du bare ber denne bønnen etter meg nå, så er det gjort. Da blir du født på ny. Så ser du da Guds rike. Så be denne bønnen etter meg nå og si, Jesus Kristus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv. Så sier du det. Jesus Kristus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv. Til å bli min Herre og frelse. Til å bli min Herre og frelse. Takk at ditt blod, Jesus, renser meg fra all min synd. Takk, Jesus, at ditt blod renser meg fra all min synd. Takk at din Hellige Ånd føder meg på ny i denne stund. Takk at din Hellige Ånd føder meg på ny i denne stund. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn gjennom troen på deg. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn gjennom troen på deg. Hør her, hvis du ba den bønnen, ja vel, da er det gjort så enkelt. Har Gud gjort det for deg og for meg. Det var derfor han døde der på korset. Det er derfor vi feirer påske i Norge, ikke på grunn av sol, sinn og påskekrim og påskekyllinger og hele dette her. Veldig hyggelig det. Men hør her, det dreier seg om. Takk Gud for det at du har påskeferie. Du har så mye å takke Jesus for. Jeg mener, i Norge så er det Jesus som har gitt oss ferier. Juleferie, fordi vi feirer hans fødselse. Så har vi påskeferie. Jeg mener, i Amerika så har de ikke noe påskeferie lenger. Der jobber de. Og det er klart, krefter i Norge også vil ha bort påsken, ha bort høytidene våre. Men hør her, tenk på det når du går på ski, eller når du pusser båten, eller hva enn du gjør. Ikke sant? Han døde for deg. Og han oppstod til din rettferdighet. Han døde for dine synder der på Golgata-kors. Han tok straffen, skammen og skylden på seg. Han ble gjort til synd for deg. Amen. Og så døde han der. Og så oppstod han igjen. Den tredje dag så sto han opp igjen. Til din og min rettferdighet. Så vi kan komme fram for Gud. På grunn av Jesu Kristi blod. Fantastisk. Så vi slipper å gå til helvete. Gå evig fortapt når vi dør. For det er, livet har to utganger. Det er enten himmelen eller helvete. Det er liksom ikke noe mellomting. Det er bare sånn det er. Og vi tror på selvfølgelig evangeliet. Amen. Og at Jesus kommer snart igjen. Hør her. Du kan ikke sette inn lite NATO. Eller du kan ikke sette inn lite militær eller politikere eller andre. Hør her. Det er bare en som er i stand til å redde oss for tid og evighet. Som du har hørt våre ukrainske venner her, som har bare mistet alt det de eide og hadde. De måtte bare stikke av med en koffert med litt klær i. Det var alt de fikk med seg. Men når du og jeg dør, så nakne kommer vi til verden, og nakne går vi bort. Som Cornelius Fresvik synger i sin sang, du kan intet ta med deg dit du går. Ikke sant? Amen. Det eneste du og jeg kan ta med oss, det er lepper som priser hans navn. Halleluja. Amen. Takk og lov. Amen. Så ta imot Jesus denne påsken. Så får påsken en helt annen mening for deg. Halleluja. Amen. Da bare fortsetter misjonsbefalingen. Thank you, Matthew King.